Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake på The Hive. Vi er tilbake med Skyward, faktisk. Så jeg har ikke satt meg virkelig inn i dere Skyward-greiene her, og jeg har ikke helt lært meg det 100% på hvordan hele opplegget med Skywars på The Hive fungerer. Så det jeg tenkte at du skulle gjøre nå, det jeg tenkte at du skulle gå bort til den her How to play Skywars, altså hvordan du spiller Skywars, og lese litt hva som står på hva de får av de forskjellige ores, eller malmene som er her da. Så det her er da en heldig ore, den der dropper, den gir meg tilfeldig våpen eller rustning. Og så har vi en ressursår, som gir meg ressurser. Og så har vi en eliksirår, eller poisonår, som gir meg tilfeldig eliksireffekter. Og så har vi en diamantår, som gir meg diamantrustning. Og så har vi en healthår, eller en livår, som gir eller tar hjertet fra min helse. Ok, så da tror jeg faktisk vi klare til å spille litt Skywars. Og da, den kommer jeg glede meg til å spille Skywars igjen. Det er lenge siden nå. Det er veldig lenge siden nå. Ok, skal vi se nå. Vi joiner den der, vi hopper bare rett inn. Skal vi se her nå. Vet jeg, for flutig, ja, for den så som en et bra map. Så vil jeg gjerne prøve å klare denne parkouren her. Ok, starte veldig, veldig rolig. Og så hopper vi opp. Klarer vi neste? Ja da, klarer neste. Må jo skynde oss her litt, Rønne. Og den klarte vi selvfølgelig ikke. Ok, men vi hopper. Vi datt i hvert fall ned hit. Skal vi kjøre nå. Nå klarer den. Der. Kom igjen. Åh, nå klarer vi den. Nei, ikke helt ennå, men 2, 1. Nei, vi var så godt i gang. Ok, her plutselig kom det en lagspiller. Her er Skywars teams det der. Ok, så jeg joinet et team, med andre ord. Ok. Det var ikke helt meningen at jeg skulle gjøre det. Jeg skulle ikke joine et team. Men ok, det går helt fint. Vi joiner teamet. Det er supert. Skal vi se her nå. Vi skal begynne å få oss litt andre ting her nå. Vi spiller på mappen som heter One Up. Skal vi se her nå hvis vi får collabba litt med han eller lagkameraten vår her nå. Få han til å snakke litt med han. Kan vi kanskje vinne her også, men det har vært stille. Oi, dæven. Der kom det en creeper da, faktisk. Ok, men skal vi se her nå. Der var en diamantår, den skal ha. Den her gir meg diamant gear. Det gir meg et sverd i alle fall. Ok, så fikk jeg en chestplate også fra en eller annen plass. Det er supert. Nei, kompis, jeg vil ha den der. Ah, nå fikk du hjelmen. Ok, det går fint. Der er en diamantår. Den er min. Den skal jeg ha. Den skal jeg i alle fall ha. Ah, fikk sverd. Ok. Kompis, ta den her. Kiss. Ta den der. Ta den, vær så god. Det vet du, har vi i alle fall et lite lag. Det er supert. Så dør den ikke med første heller, forhåpentligvis. Så da er jeg vel egentlig begynt å returnere opp veldig snart. Her får jeg enda mer diamanter. Kanskje, au, det var teammate. Ok, jeg har ikke noe mer jeg kan bygge meg om. Tusen takk for den. Kanskje, så kommer jeg opp da. Skal du ha blokksu eller? Hvis du har blokks... Ja, jeg har ikke noe pickaxe lenger da, dessverre. Men skal vi se, hva du tenker opp hvis du kan få den leggisen her? Der. Men du kanskje har det da. Vi har alle fem, vi kan lage... Altså, vi kan ikke lage så veldig mye egentlig. Ta den eller den her. Jeg trenger ikke. Men vi kan i alle fall ikke lage så veldig masse. Det som er problemet. Helmet, det har vi. Jo, jeg kan lage meg sko. Det kan jeg lage meg, vet du. Sånn der. Får vi i alle fall litt av de kule sko. Jeg skal ta med diamanten, så skal jeg ta med lapis. Jeg kan også ta med noen torches også, som jeg skal crafte. Her. Og så skal jeg legge igjen tingene som jeg ikke trenger i kista. Det er veldig der. Jeg trenger kanskje også muligens en pickaxe. Men jeg tror ikke jeg trenger den akkurat nå. Arrows er greit å ha med, og det der, og flint. Jeg vet ikke om jeg trenger flint egentlig. Kanskje vi kan crafte arrows, men det tror jeg vi får av hvis det skjer andre fin da. Men uansett, ok, la oss komme opp her. Vi må komme oss videre til midten. Der er det en liten luring som er på skitt på oss. Ok, jeg skal prøve i alle fall å utfordre litt annet og komme meg videre.
hvis den ikke skyter meg. Hvorfor tok du så lagt den der, kompis? Hvorfor gjorde du det? Du skal komme oss i alle fall bort hit vi nå. Ja, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø, jeg vet at den skjer på meg, skjønner du. 1, 2, 3, 4, 5. Lager meg bare en plattform her, så jeg ikke dette ut. Så dette akkurat ut, og nei! Åh, det der var så dårlig timing, det der var kjempedårlig timing. Åh, ok, det der var veldig dårlig timing. Det der var superdårlig timing. Jesus, det der var dårlig timing. Det der var virkelig dårlig timing. Ok, men uansett, her var det Skywars Teams, det skulle jeg egentlig ikke på, men det går helt fint. Her er det så ingen solo. Jeg hopper bare inn rett i en solo, rett og slett. Så tar jeg også og prøver parkour på nytt. Ok, the parkour begins here. Ok, nå skal jeg i hvert fall klare den også. Jeg fast bestemt på at vi skal klare denne parkouren her nå. Jeg håper virkelig at du klarer den. Ja, hvis ikke jeg fyller da. Ok, nå må jeg... Skulle du si at nå har jeg litt hastverk her nå før den blir... Tatt ned til 30 sekunder, men den var satt ned til 25 sekunder. Ok, da har vi enda min tid, og da klarer vi den ikke. Da klarer vi den særlig ikke. Nei, jeg skulle gjerne ha klart den, men jeg er ikke det nå. Skal vi se nå. Her er noen andre... Ah ja, ok, de jukser jo dem her da. Ok. Ja, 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 vi kunne også gjort det her vi jo. Dun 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 360 no scope. XDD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 D
gang. Jeg vet ikke helt hva mappet heter, men vi starter i alle fall med en diamant helmet. Det supert, har vi også en økse, en T-pickaxe, kanskje det lurt å ha, ta med flinten som det her. Nytt sverd, herlig. Det jeg tror jeg skal gjøre nå i starten her, egentlig å ta med clayen som jeg har, så skal jeg bare rushe rett over. Jeg rusher bare rett over til det kompisen min på andre siden. Nå fikk jeg også et nytt sverd da. Så da skal jeg egentlig bare med en gang bare rushe rett over. Der, sånn. Ok, kommer den utover? Kommer den utover, eller? Marcelino? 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 Au. Au. Ok, han sa team, men det sto på starten no teaming. Så derfor kan vi ikke teame kompis, dessverre. Han har faktisk poison nå, så han kunne ha poison med retten, liksom. Ok, men da må jeg få litt med liv. Skal vi se her nå, hadde han noe med diamond ting her? For det vil jeg gjerne ta, det vil jeg gjerne ha. Skynd meg nå over. For nå skal jeg ta ham. Au. Oi, nå blir han på hus nå. Herlig. Ok, han på husen i alle fall. Å, drapp igjen! Vi drapp den! Herlig! Yes, vi tok den! Nydelig! Woho! Vi tok den nå! Det er han! Vi tok den! Hvor supert! Han hadde masse piler også! Hvor herlig! Ah, det der var jo ganske artig! Det der var jo ganske artig, jo! Vi tok den, jo! Supert! Very good, very good. Very, very, very good. Det er ikke stikker her da, men ta med her. Jeg driver ikke mer diamant heller nå, men... Vi tok det jo. Supert, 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 supert. Mine strategier tror jeg funker ganske bra. Jeg ganske risikabel også når jeg går og bare jordoer midten nå. Men... Der. Nå må vi ta han i hvert fall da. Nå må vi ta han. Han har vært i lava. Nå må han dø da. Der døde han. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Han der hadde veldig mye liv. Han der hadde veldig mye liv. Altså, jeg trodde sånn at jeg skulle dø liksom. For han der hadde mye liv, ass. Han der hadde heftig mye liv. Ok, skal vi se, var det noe chant, eller? Nei, det var ikke chant, eller sånn, det var ikke det. Han hadde i alle fall veldig masse liv.
Det var litt sinnssykt at han hadde så mange liv. Det var litt sinnssykt. Hvor siste han da? Der Lanja. Det siste han. Det siste han som jeg må gi med. Ok, da vet vi det. Vi trenger ikke det her. Sånn som det her. Flintstil. Sånn. Instant damage. Ok. Vet du, jeg tror vi egentlig ganske klar for å ta han I det fyren her. Eller ta Lanja I alle fall. Jeg tror vi ganske klar for å ta Lanja. Ok, jeg klar. Jeg veldig klar. Jeg kan ta ende på lover, men jeg føler at det litt riske. For at plutselig så hiver jeg feil. Men nå tror jeg I alle fall ting går mye bedre enn forventet. Her. Her. Hva skjer nå? Bygge en sånn fort eller sånn der? Da skal jeg ta og spise litt, og sånn, litt golden apples. Sånn, og så skal jeg hoppe ned. Da-na-na-na-na-na. Jeg tror den på å bygge seg litt hus her, da. Huh. Men sett, yes, vi vant da. Det jo supert. Vi vant, det jo dritkult. Det jo stille. Nei, men det veldig glad for. Det veldig glad for at du vant. Det synes jeg konge. At du, når vi vinner I alle fall, det synes jeg konge. Rett og slett. Det synes jeg kult også. Det synes jeg kult. Det stas å vinne. Så yes, da gjenstår for meg å si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Du kan få klikke på tommelknappen. Det har vært superkult om du kunne gjort. Du får ta og kommentere hva du synes. Så får du ta og klikke på abonner-knappen. Det superkult. Hvis du kunne gjort det, vi snart opp til 7000 abonnenter. Så det var... Nei, vet du, jeg har vært så takknemlig hvis du har gjort det. Så hvis du likte det skjer, så snakkes vi I alle fall I neste video. Så får du ha en riktig god dag videre. Ha det bra.